Hei, da skal jeg vise litt om sikkerhet med PC-skjermen. En bør alltid sikre seg at en bruker går inn ifra PC-en, så kan en trykke inn Windows og L-tasten på en Windows-maskin. Da går han i låst modus, sånn at ikke noen får komme seg inn på han. Og i tillegg, hvis du går ifra maskinen, så bør du alltid ekse ut programmet litt, sånn at ikke uvedkommende kan komme inn der. Og i tillegg så kan en godt ta og stille inn innstillingene. Sånn. Så slår inn skjermbeskytter. Og da kan en på den legge inn den tiden som en vil han skal være. Og så kjører en på og viser på loggingsskjerm. Og da vil han slå seg over at han går i lås når det er tid ute. Da kan være greit å trykke på bruk. Da kan være greit, så sikrer du deg at ikke noen kan misbruke maskinen din.